Klokka er 2, så å si akkurat klokka 9. Jeg har vært våken siden rundt klokka 7. Så nå tenkte jeg at jeg skulle stå opp. Jeg har også fått melding om at kolonialleveringen er på vei. Og skal være her innen en halvtime. Så jeg tenkte at derfor kan jeg stå opp og hjelpe Petter å pakke ut av det og sånn. Så får vi se. Det kan hende jeg trenger en liten lur i løpet av dagen i dag, siden jeg var oppe så tidlig. Men samtidig så la jeg meg ikke sånn kjempesent i natt heller. Men vi får se hva dagen bringer, om jeg trenger en lur eller ikke. Men jeg tror nok det skal gå greit når vi først kommer i gang med dagen. God morgen. Klokka er 9:50. Og jeg klør. Jeg sitter og skal spise frokost. Har lagd meg knekkebrød med kalkunskinke og gulost. Har litt dilla på det for tida. Egentlig så hadde jeg tenkt å spise havregrøt til frokost, men jeg er så trøtt, jeg orket ikke det å begynne å lage seg, så jeg tar knekkebrød nå, og så spiser jeg heller havregrøt til neste måltid. Jeg er også litt overrasket, for jeg driver og sender melding med Guro, hun er oppe våken allerede. Hun pleier jo å sove litt lenger, men da har hun kanskje fått nok søvn i natt, og det er jo veldig fint når det skjer. I natt, eller ikke natt, men i kveld, så tenkte jeg at jeg skulle prøve de sokkene her. Jeg kjøpte dem når jeg var oppe på Boots apoteket som ligger rett oppe i gata her, og kjøpte den tatueringskremen jeg bruker. Så hadde de da 50% på alt sånn julegavepakninger og sånn. Og da kjøpte jeg de her som er sånne sokker som du skal smøre da et godt lag med fotkrem på føttene dine. Og så taper jeg de og sover med dem. Og jeg har hatt lyst på noen ordentlige sånne kremsokker, sovesokker, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Fordi at bena mine har blitt veldig, veldig tørre det siste. Nå tok jeg på meg en fotmaske på søndagen, var det da jeg hadde på meg fotmaska? Ja, og det er sånn som kommer til å begynne å flasse litt etter et par dager. Og da tenkte jeg det at da skal jeg bruke pilen jeg har i dusjen, så har jeg en sånn fotpil-type ting som vi har fått i en guruboks. Så jeg skal bruke den, og så tenkte jeg at, at jeg skal bruke den her om kvelden, for at da kanskje det gir litt fuktighet til bena mine. Like the fire in a cheetah, like a star about to fall, a fever rush inside me when I see her. Har laget fryselapper til alle middagene vi skal lage fremover. Jeg vet ikke om vi får laget alt det her i dag, men vi skal lage det nå de neste dagene, så da har jeg dem klart. Det er sånne fryselapper som vi en gang i tiden har kjøpt på Ullared. Jeg har også solgt noen klær av det jeg lager på Thais. Så det er noe å pakke opp i den esken her. Så da kan jeg sende av den så fort handelen er ferdig, alt jeg får si. Da har vi fått kolonial.no-leveransen. Jeg synes jeg liker at det kommer i pappesker. Men oppi her så er det hvitløsbrød. Så det kom i pose. Så har vi potetmos, sitroner, suragurk, 2 pakker med nanbrød, cashewnøtter og muskatnøtt hel. Så har vi en knoke til lapskausen, poteter til lapskausen og til andre middager. Tung sellerirot, purre, løk, smør uten salt, rømme, hvitløk, yoghurt til indiske maten, creme fraiche til noe,
husker ikke helt hva, det kanskje til stroganoffen. Ost til lasagnen, enda en lett rømme, enda et smør, og så har vi en bibringe til stroganoffen. Så har vi en del kjøttdeig, gulrøtter til diverse retter, vi har persillerot, stangselleri, og så under her så har vi mer vanlig meierismør. Så nå skal det lages mat, ja. Tenkte vi skulle gå for å i hvert fall lage lasagnen, lapskausen og stroganoffen i dag. Så da har jeg lagt frem, eller sortert ut det som skal i lapskausen her. Det er noe av det som skal i bolognese, nei, ikke bolognesen, men i lasagnen også. Men prøver å sortere det litt. I en sånn trykkjele ting som Petter har, så har jeg tatt litt vann. Eller litt under halvparten av kjelen med vann. Og så har vi laurbærblad og peppekorn og knoka. Og nå skal den få lov til å koke under trykk i cirka en time. Og da er den klar til å koke videre sammen med lapskausen. Og den skal jeg lage i stovkokeren. Da har jeg funnet frem akkurat hva grønnsaker vi skal ha i lapskausen. Og det skal nå kuttes opp og puttes i en sånn oppbevaringsboks som det her, sånn at alt er klart til etterpå. Så da er det bare å skrelle og kutte og kose seg. I'm a dice roll. Explain what she released when she said jeg har brukt morgenen på å få satt på en oppvaskmaskin, som dere hører, og jeg har sittet og redigert litt på en video som jeg tenkte jeg skulle prøve å gjøre ferdig nå etterpå, men jeg har lagd meg litt havregrøt med banan på, for jeg ble veldig, veldig sulten, så jeg tenkte jeg skulle spise det og så redigere ferdig den ene videoen i hvert fall, og så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg skal få satt på en vask i dag, det skal jeg, men det kommer ikke nødvendigvis til å ta hele dagen. Så det kan hende jeg ender opp med å redigere flere videoer. Guro dem skulle jo få matvarer og stash i dag, så jeg tror det er den store matlagingsdagen hjemme hos Guro og Petter, og så får det være den store redigeringsdagen her hos meg. Bones like a shiver, oh, the image of our fusion in a moment we stole, in a moment we stole, and I said spare me, spare. Vi har nå satt i gang stroganoffen også, som skal opp i denne multikokeren, eller hva det heter for noe. Og grønnsakene og kjøttet til lapskausen er i gang. Så fort jeg på en måte får kontroll på det her nå, så tenkte jeg at jeg skulle begynne på lasagnene. Eller i hvert fall på kjøttdeigen og få stekt den. For det er ganske mye kjøttdeig som skal stekes. Så jeg har heldigvis en sånn svær stekepanne som jeg kan bruke. Jeg vet ikke om dere hører meg engang, for nå sitter jeg liksom midt i vifta og stekelyder og det som er, men det går fint. Stroganoffen er ferdig. Smaker fantastisk godt, så nå skal den bare avkjøle seg. Og så skal vi da vakuumisere og fryse ned i to poser, sånn at vi har to middager.
Tre pakker med kjøttdeig er nå stekt opp i multikokeren her til bolognese-rettene vi skal lage. Så har jeg gulrot, løk, stangselleri og soltørka tomat oppi her. Og nå skal det oppi her sammen med litt olje, og så skal det stekes blankt og fint. Så har vi hatt opp i tomatpuré og hvitløk. Og så skal vi ha fennikelfrø og litt chiliplatt. Paprika. Paprikaplatt. Hva med den der? Og så skal vi ha opp i tre bokser med knuste tomater og sette den igjen. Og så skal vi stå oppi den her i en halvtime cirka. Det har vært utrolig morsomt å lage mat i dag. Jeg har tatt Petter hadde sånn der samtale med sjefen sin på PC-en her. Så jeg, mens han skulle gjøre det, så tenkte jeg da skal jeg drive og holde og styre på kjøkkenet og sånn. Så jeg satte meg på sofaen. Og så skulle jeg spille litt på mobilen. Og så sovna jeg, gitt. Så jeg har tatt en liten sånn, jeg tror det var sånn, ja, halvtimes tid eller noe sånt. Liten lur på sofaen. Sittende. Jeg satt ikke noe godt engang. Så når jeg våkna da, så hadde jeg så vondt i korsryggen, så jeg var sånn, åh. Men det har i hvert fall vært veldig morsomt å lage mat i dag og sånn. Vi er fortsatt ikke ferdig, men vi er godt på vei. Og alt er på en måte gjort klart og sånn. I posten i dag så fikk jeg også disse kompressene som Maria anbefalte meg. Multimam, kompresser, såre brystvorter. 12 stykker som jeg skal legge opp i fødebaggen. Og så har jeg også kjøpt en stor størrelse av den kremen som jeg fikk en sånn prøvestørrelse av i en av de babyboksene. Jeg har forresten, den her har jeg også jeg har fått med noen få av Kristine. Som hun også har sagt til meg det at det er veldig greit å bruke. Så for at jeg får til å amme nå da, så jeg kan bruke dem. Ellers så får vi bare kjølende brystfortene for moros skyld. Nå er bolognesen ferdig også. Den må bare kjøle seg ned før vi kan vakuumisere den. Og lapskausen er ferdig. Vi ser det oppi her. Vi må bare røre inn kjøttet. Etterpå, for den må vi liksom ta fra hverandre på knoka først. Jeg har fått redigert videoer. Det tok lengre tid enn jeg trodde, men som regel så er det sånn. Fordi at jeg er nøye, og så tar det tid å redigere i forhold til hva det tar å filme, og så bare tar det, plutselig så går det, har det gått lang tid uten at jeg egentlig vet om det selv. Men nå skal jeg spise litt middag. Jeg skal ha rester fra det jeg og Guru spiste i går til middag, tandoori chicken. Så jeg skal spise det mens jeg ser på litt YouTube. Få litt avbrekk fra mine egne YouTube-videoer og se på andre sine i stedet. Det ble en liten teknisk hvil, som vi kalte det. Jeg kaller det. For nå var jeg helt ferdig i hvert fall. Etter mange timer med matlaging, selvfølgelig. Så med noe pauser innimellom, selvfølgelig. Men ble sliten, gitt. Så måtte legge meg ned på litt. Så det var veldig koselig, for Petter la seg litt av nå. Så da slapper vi av sammen. Og nå skal vi få i oss noe middag. Klokka er 9, og vi har enda ikke spist middag. På grunn av denne tekniske hvilen. Så vi får se. Men vi har laget ganske mye mer lapskaus enn det vi trodde vi kom til å få. Så kanskje vi tar litt lapskaus bare. Vi får se hva det blir til. En lasagne er ferdig, den andre står i ovnen. Så denne her må bare kjøles ned helt, og så deles opp og vakuumiseres. Og så har vi 4 middager med bolognese. Vi fikk 1 mer enn det vi hadde planlagt. 2 middager med stroganoff. Og 4 middager med lapskaus. Der fikk vi 2 mer enn vi hadde planlagt. Så vi har lagd litt ekstra i dag da. Men det er jo bare bra. Klokka har blitt
11, over 11 til og med. 7 minutter over 11. Og jeg tror jeg kommer til å gå og legge meg snart. Så jeg tenkte jeg skulle si godnatt. I morgen så kommer mamma på middag, og det gleder jeg meg til. Det blir koselig. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Nå takker jeg for meg på denne matlagingsfylte dagen. Vi har noe vi må lage i morgen, men da har vi i hvert fall gjort det. Så det er veldig greit å bli ferdig. Jeg synes leveringen med kolonial.no var helt genial. Fikk alt vi hadde bestilt. Det var ikke noe som var byttet ut. Leveringen kom når han skulle, og du får sånne meldinger som sier for at ok, nå nærmer vi oss, du er neste stopp, liksom. Sånne ting. Så det var bare bra. Så ja, lettvint og greit. Det kan godt hende vi bruker det flere ganger, for å si det sånn. I hvert fall spesielt etter at lillegutt kommer og vi ikke føler for å dra i butikken, kanskje. Så kommer vi helt sikkert til å bruke det her flere ganger. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.